på Røkkeberg skøytebane. Her er det vi satt i gang et initiativ for å få folk ut på, til å gå på skøyter og i aktivitet. Og da har vi greid å lage en skøytebane her oppe som vi har både plass til å spille litt bandy og gå på skøyter for små og store. Og i den sammenheng så har vi hentet inn også litt sponsorer og sånne ting til å få bedre formbelysning. Utenomsutstyr, slik at folk kan på en måte oppdage de ballsportene som er knyttet til, til skøytegåing, som for eksempel ishockey og bandy. Det er begge deler. Det er begge deler. I dag fokuserer vi på bandy. Kan hvem som helst komme? Trenger inn og kunne noe klasse på før? Nei, her er alle, velkomne. I motsetning til mange andre, for eksempel større isbanen i Nedre Eiker. Og så er det jo, der er det på en måte tidtabeller at man må forholde seg til. Og her er det åpent for alle, så, så ofte vi klarer å holde åpent, brøyta og, islagt. Og vi har både opplæringsutstyr for små, og vi har som sagt da utgangsutstyr i form av køller og bandymål, ishockeymål. Ja. Og dere har jo også fått hjelp av Mjøndalen-kjente bandy-gruppa. Det er riktig. I dag har vi bandy-dag her på Røkkeberg. Ja, det er, da har vi fått litt hjelp fra instruktører fra Mjøndalen og bandy-spillere som har kommet opp og, både spiller bandy og har skøytetrening for, de som ønsker det da. Her er det helt gratis, og vi er heldige at vi har fått inn, som sagt, vi har fått inn en sponsring, og vi har hatt en enorm dugnadsinnsats for å få til, den isen. Vi har også hatt bistand fra Øvre Eiker kommune, med form av vann og sånne ting, islegging. Men det er først og fremst en stor dugnadsinnsats som gjør at dette her er mulig å få til oss. Dere er fire pappaer som står på? Riktig, jeg er fire pappaer som alle har barn som går på skøyter og spiller bandy her oppe da. Som er interessert i det. Ja, men kjempefint. Bra tiltak. Takk skal du ha. Ja. Stadig på flyttefot, så er det. Vi må ta en gang rundt garasjen nå, egentlig, vet du. Det er sant. Det er fri på sant. Ja, de er veldig nærmere. Man passer på så de ikke ramler opp i gryta nå, da. Sånn som man har en overflikk, sier vi. Det er bra å gå inn i butikken.